Her er dette den usminkede sannheten. Bare Regelblogg viser hverdagen i øvelsekallet. Nå skal vi øve inn en cover-giggen på Herr Nilsen på mandag. Og da skal også kanskje bandet være med på et par utvalgte perler fra de låtene jeg har skrevet for lokale steder her. Så driver vi over på Aschim-låta, og det blir svintungt og fett som faen. 1, 2, 3, 4. Det er det som vi gjorde nå. Må jeg fortsette å synge den, ja.